Når Jens inne I stuen, gir vi hverandre en klem, slik vi pleier. Jens alltid vært flink til å klemme, nesten for flink. I fellesskap fant vi ut at vi skulle dempe ned dette ritualet. For mange bilder I pressen av Jens og meg som klemmer ser litt underlig ut. Jeg setter meg I ørelappstolen, det best for ryggen. Jens setter seg I den hvite, myke sofaen. Vi starter med å snakke om vennskap. Underlig egentlig. Våre mange samtaler I årenes løp har aldri handlet om vennskap. Han bringer temaet på banen, snakker om ham som statsminister og meg som mellomleder, hvordan den private og den offentlige rollen sklir over I hverandre. Ikke alltid like enkelt. Jeg repliserer at vi ikke venner I den forstand at vi inviterer hverandre I private selskaper. Forholdet basert på at vi har felles verdier og jobber for å skape et bedre samfunn på mange områder. Gjøre noe for de lavtlønte, fordele samfunnsgodene bedre, pensjon, avtalefestet pensjon, og så videre. Det at vi har en god kjemi gjør at vi lettere kan ta tøffe diskusjoner og gjennom det komme frem til de beste løsningene. Dessuten sier jeg, har vi begge den egenskap at vi kan håndtere og være sterkt uenige med hverandre. For eksempel høsten 2006, da vi var uenige om sykelønnen, og lønnen til deg og statsrådene høsten 2005. For ikke å snakke om skatteprofilen de la I statsbudsjettet samme høst. Det var harde diskusjoner I forbindelse med programkomiteen og pensjonsforliket I 2004 og 2005. Men etterpå klarte vi å le av alt sammen. Vi skal være et